BAM! Heter du? Jeg heter Bård. Jeg heter Vegard. Og sammen er vi krutt. Vi har blitt utfordret av Donkey Boy. De jævlene fra Drammen. Ikke fra Hoksen egentlig. Drit i det. Ja. De har spurt oss om vi kan gjennomgå vårt Spotify-år. Men det er kjedelig med to, så vi tar bare Vegard. Mm. Hva har Vegard hørt på i 2014? Og da skal jeg tippe. Ja, vi kan jo først tippe sjangere. Hvilke sjangere har du hørt mest på? Jeg har nok... Nummer 1. Kan jeg si at jeg bruker Spotify mest? Nei. I forbindelse med mine barn? Nei. Nei, ok. Nummer 1. På research. Nummer 1. Sjanger. Nei, det er vel... kanskje... Du bruker... Dance! Nei, det er... Hip-hop! Pop! Da. Andre plass? Jodling. Balearic. Hva er det for en sjanger? Balearic, det er jo... jeg regner med at det er sangen fra Ibiza. Siden det er en Balearic Island. Det må være noe Ibiza med den karen. Jeg er jo litt sånn Ibiza av meg. Mr. Ibiza. Ok, så drifter vi resten. Det var ganske kjedelig. Det var litt sånn dance pop, Norwegian pop og pop rock. Vi tar artist, Vegard. Topp artist 2014, Vegard Ylvisåker sin Spotify-konto. Vet du, jeg skal være helt ærlig, så tror jeg kanskje det er Terje Formo. Nei, det er ikke Terje Formo. Er det ikke? Er det ikke noe i den duren, ikke noe i barne... Dur og dur, hvis jeg sier Mai-Kristin Kaspersen. Hæ? You love her! Hvem er det? That's your shizzle! Mai-Kristin Kaspersen får det til å gå varmt på Vegas Spotify-konto i 2014. Hvem er det? Jeg lurer på om det kan være noe... Mai-Kristin Kaspersen har jeg aldri hørt om, vet du. Det har du vel. Men la oss heller gå til andre plass. Andre plass på Vegasin. Det kan være hva som helst. Ja. Det er en kvinne. Nei, det er en kvinne. Mai-Britt Andersen. Nei. Norsk kvinne. Norsk kvinne? Mm. Hun er... Kirsti Sparbo. Ikke Kirsti Sparbo heller. Din topp to artist i verden i 2014. Mm. Lisa Stokke. Let it go, let it go. Vil du være med og lage snømann? Så det kan jo hende at det er noen femåringer som har kuppet denne Spotify-kontoen. Ok, guilty pleasure. Jeg elsker Forst. Nei, du elsker Lisa Stokke. Jeg elsker Forst. Ok.